Og la meg spørre angående det, som en autoritet på dette feltet. Hvis noen har denne oppfatningen da, vi ser for oss at for eksempel J.K. Rowling, altså, de har oppfatninger om at det er to kjønn. Man blir født den ene eller den andre. Man er det for alltid. Mm. Og biologisk, anatomisk kjønn er det samme som sosialt kjønn. De varierer uavhengig av hverandre. På en skala fra jorda er flat til lavere skatter til de rike er bedre for de fattige. Hvor faktafornektende må man være? Man må være ganske faktafornektende, og det som er helt åpenbart, og som de aldri, jeg tror de aldri tar i sin munn, det er at det er jo faktisk noen mennesker helt upåvirket av noe som helst, utvikler bryster og har penis. Ja. Hva skal vi gjøre med de da? Sånn? Jo, de må vi sette i en sværboks og se at det er feil. Ja. De har et kromosomavvik, eller de har en kromosomfeil, eller et eller annet sånt. Vi har mennesker på kloden som fødes med innovatis på en måte, altså i alle fall vanlige kjønnslepper og sånn, og som når de kommer i puberteten, så vokser kjønnsleppene og lukker seg sammen, og så vokser det frem en penis. Det er natur, dette gjør naturen helt på egen hånd. Hva skal vi gjøre med de? Og hvor mange er dette? Det er mange. Nei, det er ikke mange. Altså, hvis du tar alt det som man kan kalle intersex, er det ca. 1% av befolkningen. Nettopp. Og det er flere enn folk tror. Mange flere? Ja, folk blir veldig overrasket. Det er lurt å ta 7,3 milliarder, og så ta 1%, så får du ganske mange mennesker. Altså. Ja. Og der har vi liksom det anatomiske og sånn. Og så er det at i Norge så har vi ett ord for kjønn. Ja, og dette med intersex, det er jo helt åpenbart. Altså, du trenger ikke engang å være feminist for å se det. Nei, altså, man trenger jo egentlig bare å ha øye og ører, litt sånne ting. Ja. Og så har vi dette med, i engelsk så har de jo sex gender, ikke sant? Man skiller med en av de store. Ja. Vi bruker bare kjønn i Norge, vi bruker det. Og det tror jeg tror det fører til en del problemer når man diskuterer det. Det er sant, for språket vårt er litt fattig der. Kan du forklare sånn, hvordan ser du distinksjonen der? Jo, for det at det er dårlig definerte ord, fordi at man bare har akseptert en veldig rigid forståelse av det, ja. Så er det dårlig definerte ord. Men jeg prøver å snakke om vi snakker om kroppsdel og somatisk kjønn, eller genitalt kjønn, som den ene, og så er det sosialt kjønn. Mm. Så hvis du nå sitter nå tilfeldigvis jeg her, sier ikke at mitt genitale kjønn, det er hankjønn. Mm. Mens mitt sosiale kjønn er hunkjønn. Eller jeg er kvinneuttrykk. Mm. Jeg opplever ikke meg som kvinne, jeg opplever meg ikke som mann heller, jeg opplever meg som trans, og synes det er kjempefint, men hvis vi tar det. Og hvis du virkelig går inn i naturen, og så kommer en sånn Espen Estor-setning da, at i naturens, eller om du vil, skaperverkets endeløse kompleksitet, er det uvanlig akkurat like selvfølgelig som det vanlige. Og sånn er det. Og hvis du da går inn i den biologien som angår det vi kaller kjønn, så vil du se at det er helt flytende. Fra den ene kjønnsmajoriteten til den andre. Og da begynner jorda å ikke være flat lenger, men faktisk bli en kule. Dette var, nå prater vi anatomisk. Ja, anatomisk fysiologisk snakker vi nå. Ja, og har jeg forstått riktig, hvis der har man en bimodal, liksom en kurve, det er en kurve hvor liksom de fleste er... Du har Gauss-kurven, ikke sant? De fleste vil oppleve seg, altså stemmen fra underbevisstheten vil si at du er mann, og du har utovertisme, gjetter på at du har, ikke sant? Og så henger det sammen. Så du slipper den utfordringen med at det ikke er samsvar eller inkongruens. Og det, i naturen er det egentlig bare én ting som er absolutt todelt. Og det er sædceller og eggceller. Og det her er noe av det som jeg har skjønt fordi at jeg studerer filosofi og sånt. Ja, ja, ja. Så jeg prøvde å finne ut av alt med det, så etter hvert har jeg gått opp med at kategorier, og så plutselig så er det sånn, er alt et spekter da?
Ikke sant? Veldig mye spektre. Og en god venn av meg heter Emil, og han hadde en ufattelig bra artikkel, ja. Hvor han brukte regnbuen som en metafor. Ja. Og så spør han, hvor mange farger er det? 28. Ingen vet. Ingen vet hvor mange farger det er, ikke sant? Men noen mener det er 8. Rogbiff. Ikke sant? Så noen mener det er 7, ikke sant? Det er bare 7 også. Noen mener det er 8. Men ikke sant? På dataprogram så er det jo, kan være 400 000. Det kan være millioner. Mm. Men hvis vi skal dra den metaforen litt lengre, ja. Så er det ikke skarpe linjer mellom de fagene. Nettopp. Nei, det flyter overgang hele veien. Også der ja. Er det flyter overgang. Så naturen deler ikke ting i to. Nei. Og vi har laget fargene. Vi har laget kategoriene. Vi ja. Har laget blå. Blå og lilla har vært samme farge før, mener jeg. Nå skiller vi mellom de to. Ja. Så det er for ut av fargemetaforen, er det at liksom, det er helt åpenbart at farger eksisterer, men vi sorterer dem. Vi velger hvordan vi sorterer. Og det er jo våre konstruksjoner, for det kommer jo alltid inn i bildet, altså de sosiale konstruksjonene, for du kan godt ta en stemme inn i her som sier du er jente, ja. Men ingen andre enn du selv som hører den stemmen. Så du må forhandle for det. Og hva har da kulturen å tilby? Jo, hvis du har utover tids, og du underviseten sier noe som du på en måte hører som at du er jente, det er jo bare fordi at hvis du ikke er gutt, så må du være jente. Men hvis vi tar inn regnbuen og de flytende overgangene, så har du mange flere valg enn det, og det er der alle disse kjønnene kommer inn i bildet. Ja, la oss gå inn i det. Kan du fortelle meg om de forskjellige kjønner som... Ja, som jeg har vært borte i da, og det er jo basert på menneskers selvbeskrivelse, som jeg synes er mye viktigere enn hva jeg måtte finne på. Mm. Og da er det kvinner, mm. og så er det menn, mm. og så er det intersex, som jeg var inne på, pupper og penis, eller forskjellige utgaver intersex. Ja. Så er det på en måte noe som flyter, altså flytende kjønn hos en person. Og så er det kjønnsfornektende, agender. Ja, så de mener at kjønn finnes ikke. De har ikke noe, liksom kjønn, hva er det? Har ikke noen idé om. Og så har vi noen som også beskriver seg selv som kjønn, og de er da tildelt hankjønn utførst, men ønsker å fjerne testiklene. Det er de eneste jeg ikke har møtt, men jeg har møtt en som har jobbet mye med akkurat den gruppen. Og poenget mitt er ikke at det er 7 kjønn. Poenget mitt er at jeg har møtt helt direkte 6, og indirekte dette 7. som selvbeskrivelser. Og da tenker jeg at, ja, men da er det ikke min oppgave å si at det er du ikke. Nei. Min oppgave er å si, ja, nei, men det har jeg ikke hørt om før, det må du fortelle, ikke sant? Så spennende. Det er en sånn nysgjerrighet man kanskje burde etterlyse litt. Hvis vi kunne ta en spiseskjerm med nysgjerrighet i frokost. jeg synes det er fascinerende. Jeg har brukt mye tid på å prøve å utforske de forskjellige. Og så er det jo er det noe som heter bi-gender eller noe sånt. Ja, altså jeg er faktisk, tror jeg, gitt æren for å det heter på engelsk, det heter ikke to pinpoint, men så jeg ble kontaktet fra Canada, for det var en som holdt på å lage en ordliste, og så spurte om jeg kunne definere by gender, fordi at det hadde han skjønt, eller hun eller hen skjønt at jeg hadde snakket om. Og jeg hadde beskrevet meg selv som by gender. Jeg gjør ikke det nå, for jeg liker ikke dette by. Jeg liker ikke dette, den todelingsgreia. Jeg liker heller ikke dette med at du har binære og ikke-binære. Det blir så morsomt på engelsk, for det er at the new binary is the binary non-binary binary. Du, det var litt det jeg ville inn på, fordi at, ok, så aller først, non-binary er vel
noe du ville brukt om deg selv, eller? Ja, jeg vil bruke det absolutt i non-binary. Ja. Det vil jeg. Hvis jeg hadde kalt meg transkvinne, så ville jeg vært close to binary. Så jeg opererer med tre ting der. Det er binary, non-binary og near binary. Binær, ikke-binær og nær-binær. Ok. Og dette er spennende fordi at i går på bussen så pratet jeg med en kompis, og jeg ble overrasket over, han hadde en veldig sånn spennende teori hvor han har lurt på, går det an å være no, binary, sånn 100%? 100% ja, altså det går an å mene seg binary, ja, ja. Men jeg tror jo, vi har en sånn kart på dette, som, hvor vi liksom har mer og mer kvinner bortover der, og så mer og mer mann nedover den armen. Og da ser du at nedi her, så vil det være mye av begge deler. Så et spektrum med to dimensjoner? To dimensjoner. Vinkelrett på hverandre. Oh. Og oppe her, hvor tommelen min nå er, der er du agender. Jeg skal legge på en illustrasjon av dette. Ja. Jeg skal finne det. Du kan sende meg en mail, så skal jeg sende en. Jeg har den i fag og alt mulig. Kjempebra. Så det betyr at noen kan være 50% mann, 50% kvinne. Noen kan være 100% begge deler. Så i den modellen så kan du liksom teoretisk sett være 100% begge deler. Og jeg tenker at jeg er veldig nær det. Ja. Fordi at det er veldig mye mann i meg som jeg liker, og det er veldig mye kvinne i meg som jeg liker, og så uttrykker jeg de litt sånn vekselvis disse tingene. Så har kvinneuttrykket litt tid å ta igjen da, for at jeg gjemte meg borte så mange år, så det er litt å ta igjen. Det er interessant, fordi kan du prøve å forklare meg hvordan du opplever de to, altså, hvordan opplever du mannlighet som noe distinkt, og hvordan opplever du kvinnelighet som noe distinkt på sett og vis, hvis du skal prøve å utkrystallisere de og skille de fra, går det an? Nei, altså det skulle du spurt kona mi om, for det at hun sier noe interessant. Ja. For hun sier, Espen Ester sier hun, din utstråling snakker hun om, hva er nå det? Ja. Vi har alle en slags idé om at vi har utstråling. Din utstråling, den switcher. Og den switcher ikke i samsvar med hvordan du har, om du har store eller litt mindre pupper, liksom. Den bare switcher. Noen ganger så har du veldig mye kvinneenergi som du leverer fra deg, og andre ganger har du mannenergi, men du kan godt være i kvinneuttrykk når du har mannenergi. Så det er jo noe der. Og hvis vi også tenker at alle mennesker har en kjønnsidentitet. Alle mennesker har en sånn stemme inne der som sier det hvis vi gir oss tid til å spørre. Og da kan man jo tenke oss at fra mitt sentralnervesystem så kommer disse to meldingene som kan oppfattes på den måten. Ja. Og så blir summen av det at det blir mye av begge deler. Judith Butler sier, og Judith Butler har jo gått litt tilbake på kanskje de opprinnelige. Ja, blitt litt mindre streng. Ja, men på sett og vis da at kjønn er performativt, og det er noe som har fått meg å tenke, så for eksempel for noen dager siden så klipper jeg håret, eller noen klipper håret, og jeg vil si det var noen som ikke vet hvordan de skal klippe menn. Og på sett og vis så følte jeg da at, for jeg vil jo at, når jeg ser meg selv i spørsmålet, så vil jeg at mitt hodet skal være litt, det skal være litt firkantet på et sett og vis. Ja, artig, ja. Ja, det er veldig rart, ikke sant? Jo. Og så ser jeg meg selv i spørsmålet, så blir jeg litt ukomfortabel med at jeg synes jeg ser litt for feminin ut nå. Ja, ikke sant? Ikke sant? Det blir ukomfortabelt for deg. Og så begynner jeg å lure på, er det sånn at jeg har blitt så vant til å, for jeg er jo interessert i eksistensialismen, ikke sant? Ja, ja. Som professor Hans Hellof Grelland, som du sikkert har pratet mye med. Og på sett og vis der, Sartre og Simone de Beauvoir, de gikk også litt tilbake etter hvert, men de hadde jo, på sett og vis så er det jo en filosofi hvor vi på sett og vis er litt som skuespillere, hvor vi skaper oss selv, ja. Mens etter hvert så kom de kanskje tilbake til at, ja, men det er visse måter vi er mer komfortable med å spille her.
på sett og vis. Hva tenker du om det? Jeg synes dette er innmari spennende, for det at jeg er jo helt enig med Butler at kjønn er også performativt. Ja. Og det er det jeg kaller forhandlingene. Hvis jeg kommer og løper, hvis jeg er på tur i Paris, ikke sant, og så må jeg fryktelig tisse, og så, hvor skal jeg gå, så er det en restaurant, ikke sant, og så løper jeg inn der, og så spør jeg på fransk, da, så liksom, hvor er toalettet? Hvis jeg da peker på dametoalettet, så har de i løpet av de sekundene her, så har jeg hatt en forhandling med den, en performativ forhandling med den, slik at de sender meg til damedoen. Ja. Hadde du løpt inn sånn som du ser ut, så hadde du blitt sett på mannedoen. Men, men det lå en liten forhandling bak det. Og det er det performative. For hadde ingen tenkt over? Nei, vi tenker ikke over det. Men vi gjør det tiden, i prinsippet hele tiden. Også, vi ser folk hele tiden, og umiddelbart så gir vi det en kjønnskategori. Så det som går på en måte dypere enn det performative, det er hvorfor vi performer. Hva er det som er drivkraften? Og det er ikke Butler så godt å snakke om. Det som er drivkraften bak den performiteten. Men det er derfor jeg sier at det er for meg meningsløst å skille mellom essensialisme og konstruksjonisme, for jeg sier at nei, de går ihop. For det essensielle, det er det at hjerteslår er ganske essensielt. Men vi lager jo konstruksjoner omkring det også. Og så kommer nemlig, hva er da resultatet av performativiteten? Hva får du ut av det? Hva får jeg ut av at jeg blir sendt på damedoen? Jo, jeg får en bekreftelse på at jeg fremstår som kvinne. Hurra på jorda, det heter å passere. Ja. Hvis de hadde oppfattet meg som trans, så hadde det vært akkurat like greit for meg. Men for noen er det fryktelig, men for meg er det helt greit. Og så, nå har jeg gjort det et antall ganger. Og det er ikke gjort på et øyeblikk. Og du på en måte opplever at verden faktisk oppfatter deg sånn som du oppfatter deg selv. Så har du tilhørighet. Og tilhørighet oppstår gjennom performativitet, for å si det sånn. Det oppstår ved at du forhandler. Det oppstår ved at du sier jeg er, og den andre sier ja. Det er det. Og dette... Hurra på jorda. Og dette er jo noe som man tar helt for gitt hvis ikke man noensinne blir nektet det. Ja, takk. Ja. For det å bli nektet det er dramatisk. Og jeg har et bilde på det også. Og det at i morgen tidlig så ringer politiet på døra. De også sier at vi har en arrestordre på deg. Hva har jeg gjort? Ja, nei, det kom til det. Litt sånn Kafka. Og så blir du da satt inn, og så kommer du i retten og blir beskyldt for en veldig alvorlig forbrytelse. Du vet at du ikke har gjort det. Så, du bare vet. Selvfølgelig vet du det, for du har ikke gjort det. Men du blir dømt. For de andre sier at du har gjort det. Og så blir du satt i fengsel, hvor du ikke hører til. Og det er veldig parallelt til at du sier, jeg er kvinne, og de andre sier, nei, det er du ikke. På Rysestallet sier de, vi er ikke overbevist, hadde hørt på maken til arroganse, vi er ikke overbevist om at du er kvinne. Forferdelig. Og da sitter du i dette fengselet. Og dommeren der ute sier at du er, og du vet at det er jeg ikke. Og det er dette frigjøringskampen handler om. Ja, det er frigjøringskampen. Yes! ikke sant, fordi at...